grus og med spade. En rynkete fjom som et frode ble slått i sin bolle. Han måtte operere på et nytt hode, for det første falta på grunn av spaden til Kalle. Pensjonistene prøvde å smelte han med kokende vann, men Kalle var udødelig, så det gikk ikke an. Og snømannen Kalle tok spaden til den danske stat, skulle slå danske pensjonisters rad helt flat. Bang, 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 bang. I sin skalle snømannen Kalle måtte i fengsel til slutt, men han brakk etter med sin spade og rømte selv om det var forbudt. Bang, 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 bang.